Ja, velkommen til husmøte klokken kvöld. For å ta om nekka som øyter og enskund the doctrine of separation til nekka som jeg slett ikke visste i avfanst, men så jeg har lurska nok snakka etter sånne amerikanske baptisten som bruker King James-bibelen, så tåser det ofte om the doctrine of separation. Jeg har kallat det ætskilna av lærdan. Det er det som at for tog man og ginsjon om øyene og møgnet og være i kristenhøyden nekvarans år og for du ikke hørst nekka prætikar som du ginsje. Finns det i skriften jo det en bibelsk læra som ver endurtidgen tvær eller trutjaferie eller møyren til, så det en bibelsk læra. Så det til at man kan hitje nøyta og hitje på det og røyne skilja det rett. Sånn at alle lærere har sånne grønnser, det skal tekast for lengt, men ting skulle heller ikke ignoreras. Det ting som kord i skriftene av hele andan, og det her ved en grunn, og det øya vid at røyne at grupe og fevne og øya og skilja og fylja, så er at vi lærd og vard at vi så at tingene flaude ikke bare sammen, det ikke bare en stor grasuppa, men vi vet at det ting har grunser og ta øya det her fra Guds hånd, fra Guds sujo, så grunser i tingen, og ja, så det er at tås kvöld, at 4 år gammel sinter, jeg har også og i nekken innslån jeg har gjort førsten, har vi tås at det er lydsinter, men så har vi skrivet nekker notater nere, jeg har det altså sånn, jeg har omkring blokk som skriver omkring vers, okkurs ting, så har vi samlet det sammen og gjort det til en lilla tale i kvöld. Lett han først bya sammen. Herre Jesus, takk for at vi kunne samle om ditt år. Takk for lyfti til Herre som tveiler tror vi savner sammen til navn i her erst ut av midten. Så vi byr at du måst være her svåken. Takk for lyfti at du erst her. Og vi byr at salva medla tåsa og vi byr at det må være klart og at tutt år må tala og standa og han som lustar han må takka vidt hunden året og til nekka for kjærst at det så skal fære forboi og ikke være standande, men tutt opplatna oppenbere år til må standa begge her til okkon og til som lustar og i fyrjun mittel til kristne i fyrjun at et år må standa og være møtidje og være standande og veksa og bære frukt. Signa kontant som lustar og styrk okkon vi åretøynen og andatøynen. I Jesu navn. Amen. Ja. Og tar vi tås om ætskilden av lærer, så det det som skriften sier om at det regulær fastlærer til vårt. Vi tås ikke om luttland og anser til vårt lydel ting, altså. Men vi tås om allvarliga falsklærer, altså. Av noktan av Jesu Kristi goddomløyga, av noktan av vidt kjeppjans av blået til dømes, av noktan av likamligere opprørsen, av noktan av at han var giten av hele andanon, av noktan av hans likamlige atterkommon til dømes slukting. Ta blod alvorligt, og ta blod av ting som vi kanskje eller faktisk det blir grunn til at skilja seg fra fire eller vekna. Fyrsta verset vi hitja etter til lukka som innløyande til årtusen i 18:8 årtusen i 18:8 i første King James Jøgnun tråan ein mevur hevandi ætskilt seg sjálvan søkjer og blandar seg uppui vi ætlum vísdømme. Jøgnun tråan
ein mevur, hevandi ætskilt seg sjálvan, søkir og blandar seg uppí vi allum vísdømi. At et årtak Salomons, men til mykje vísdømlusen her. Vi søkja fyrst til tråar. Hva tråar du? Jo, ikke okkun det til vi tråar at liva goden og liva rætt. At hava god og genga vi honom, lukka som nok. Så søkja vi ein mevur hevandi ætskilt seg sjálvan. Ta han hever ætskilt seg, hvor skal han ta? Jo, til ting som forstyrra. Du måst skilja at at vera halgaver herran og til å være ætskildur fra heimen til herrans nuslu. Han teker det bors ur, han velder bors ur, han skiler til bors ur nøkron og vaska til av der. Vi synes at det er gamla testamentet ofte at høytninga folk skulle bliva jötar, så skulle all klæine brennast, haret skulle rekast, egna brutnar skulle rekast, og så skulle det letas nutt klæger ut, nutt har skulle veksa Adam og alt det her. Det nekka her, og òsne til at det brukte òsne i gamla testamentet omkring form av daupe, altså tvottur, og òsne til at vi vera døpt til symbolsk til at det gamla skal gjerast, og nekka nutt skal ruse opp ur vattnuna, og det gjør det så. Ja. Du tråar nummer 8. Nummer 2, du ætskiler til. Og så søker du. Du tråar til det første, så ætskiler du det, og så søker du. Søker kvært. Jo, det som du hever tråa, det som du tråa er. Og så ætskiler du det, og så søker du. Hva søker du? Guds ord. Så stendet han, søker og blandar seg på i bjadlen vusdamen. Det tar han kommer atter. Det tar han hever søkt og funnet det som han søkte etter. Så kommer han atter og blandar seg på i hver. Ja, så tar han som han ætskilte seg fra. Og så blandar han seg på i bjadlen vusdamen. Det er ikke bare tvalt som han sier. Nå det er vusdamer. Atler vusdamer. Ja. Så nummer 4 at du vil føre for å blanda deg på i vusdamme. Det hava ratta averskan. Ratta vegin. Tu hever vusdam. Sjån det Guds vusdam. Det er ikke tøyn vusdammer, eller hamsins vusdammer, eller filosofi. Og det hei du aldri kunna du satst og danda i surdøgnum. Surdøgje, det harskaliet du skilde det fra. Surdøgje, det falsklæra, og det samkommer, kan du sija, som tåla å verja bæg falsklæra og synd, og til å være varst her, ikke spole av i Guds åre, og til å trøyvist, og veksur, økist. Det sutja vid i 4 Korint 5, det lukka som den klassiske teksten at skilja nekka fra seg, eller skilja kåra nekka på sjur møgnjøtene, som kjører av det her. Det folk som lever i synd og ikke vil vende om. Vi leser nå i 4 Korint 5, la oss tenke vers 6 først. Tikkare rausan ikke gau, vita det ikke at synder av surdodje surgar allan klumpen. Og klumpen her, det det som koner elto til å bæka brei. Det sånn her, det dodje. Men i King James stendet det klumperen. Og surdodje, det må ikke takke ivers, det må ikke surga allan klumpen, så bare vekser det og det blir fullt i luft. Nå, det skal være rønt her. Og det som han sier her i vers 6 på denne veien. Rønske ut tess vegna ta gamla surdøgje. Tid med å være nudjur klumpur, og så tid og av surgeier. Så vi skal rønse ut nekka ta gamla surdøgje.
Det vill säga vi skulle rensa det ut ur oss själva. Vi själva skulle vara nudju klumpur, rönt dodja, ikke sur dodge, men rönt dodge. Og sur dodge her, det et ord som brukt om synd. Synd altså. Det vil si luiv og synd. Det vil si at vi værende synd. Det det som vi ikke skulle tåle. Og i en samkommet så må det må ikke tolereres. Det må ikke släppa være her og slå røtter og bygge her og liksom, det må ikke være så at det vil signalere fra pastoren eller de eldste her. Hetta er finast ordet, vi avtaler slik at det her, altså. Det så kommer det inn i hjørsten i alle som sitter her, og så surda ikke kommet, så alt blir sørst, og så ganger rundt 22 år, så det bare ikke, så kan det ikke kalles samfunnet tar høylav, men samfunnet tar vannhøylav, samfunnet tar frafall, nå kan man sige. Og i Korint var det at her var så øyelt hår tar av mittelen. Og vi var en hår og tabla 12, og ta Jack bare enda lest fyrir seg. Og i vers 13 sier han, men tar som utanfyrir, dømer god. Tessvegna bøyne borstur tikkar av mittelen ifra, han da vonda person. Det vil si at han som levde i håret, og som kanskje var avtaler, visste i auto, men som ikke ville vende om, men stadigvæk ville være ui møgnjøtene, men ville fortsettende liv i håret, siløys i håret. Han skulle bøynas borstur, og hans lykur skulle bøynas borstur. Bøyne borstur tykker mittelen fra han da vonda person. Det vil si at blætjons lykan ut. Hvis vi leser fra vers 11, fra vers 9. Jeg skriver i tekken i en epistle, ikke at samleiast ved siløysingar. Det er ikke saman omtidsje ved siløysingar i heims, eller vi hinner gøyrio, eller peninganøyarar, eller vi avgoda durskarar. Til å ta hadde til norsk affær i uterheimen. Det vil si at i heimen har vi altså, vi andre folk har gjerne som og alt mulig så ja. Men nu har vi skrivet at det kunne ikke halda samlega nekkar mævur som kallet av en brauer. Altså, det mævur som kallet av en brauer, men han en siløsingur, eller gurriur, eller avgodadurskari, eller en ilmælsmævur, eller en drikkjumævur, eller en peninganøyare. Vi ønnes lukun, nøy, ikke at eta. Ikke mye som eta som vi ønnes lukun. Til hvert har vi at gjøre vi at døma tår øysen som utanfyrir. Døma ikke tid tår som innanfyrir. Det skulle vi åpenbart, altså i en samkommu. Men tår som utanfyrir dømer god. Tår som utanfyrir tår dømer god. Tår har vi ikke vi at gjøre vi at døma. Men tår som innanfyrir, tår skulle vi åpenbart døma. Det står her i vers 12. Døm ikke tid tår som innanfyrir. Så sier han, tessvegna bøyne borstur tykker av mittelen fra han da vonda person. Så at det retteliga etablera. Guds ord lærer dere at vi skulle halda etskillna fra falslæraren. Titus troi. Og Jesu navnet. Titus 3, 2-11. Ein mann som en renglærare, etter hina fyrstu og avværing avvis. Ta du avværan einafer og tverferir, vil han ikkje, han avhøyrelig og vil han ikkje rett på seg, så skal du avvisa han. Og Titus var pastorer av Kretøy. Vitande at han som slukur rengvarkur, og sintar, verande dømfelter av seg sjálvun. Hvor var han dømfelter av seg sjálvun? Tog han fortsetter, og sintar. Altså, vi nevnte da, jeg byrja vi, hva det kan være. Det jo grellar fastlærere, det ikke bare pikke little ting,
la pickle till show det inte pickle men här är till moner och kvärt där alltså. Det grundläggande ting. Är nog det grundläggande ting. Eller vart att lägga ting att rätt som till dums mormonerna gör. Kommer vi när är bok och lägga ting att rätt på Bibeln. Ta säger vi nej. Här är inte samman med någon. Eller antikristkyrkja som har pavan som sitt hött. Det kommer vi heller inte ha vi att göra. Det är åkar samman med hui, nej. I bröver ikke. Ikke talen om. Rom 16 sier Øysne om at vi falsklæreren. Rom 16 vers 16 og 18. Nå bønne tekum brøver, merke tekum tøyr som valda sunderdøylingar og møgnboar, motsatt vi godslærena som til heva last og skudje tøyr. Ja, merke tekum tøyr som valda møgnboar og la sunderdøylingar og møgnboar. At høyr man ofta sitera av som tryggvande faktisk som pratika og tåsa, men tar takk ikke henda parsten vi, motsatt vi godslærena som det var lært. Til å si at jeg vil ha det til her, her er troublemaker, tar skapa split og sånne, tar skapa møgnboer. Men, nei, til motsatt vi lærerne, hvis det anstøyslærerne, møtelærerne, så skulle vi skutja tøy, men det trobelager under møgnighet og til men til en person som sender rødt meg, han velger sannløygan, så er det ikke han du skal køre ut, men til tar som skapar sonderdølingar og møgnboer og i møtelærerne, til tar du skal køre ut, sjølvante. Stendet hvor det vers 18 her, til at tar som slutjer, tjene ikke herravaren Jesus Kristi, men som negna budje, og vi gauon åren og fagrun talon, vittløya tar gjørst og torra, øynføltu. Så tar du også når tala mjukt, ta gjerra tar, vi gau, ta bruka gau år og fagrar taler, ta kittlar, ta ljøa så vekkurst, og tar vittløya gjørst og torra, øynføltu. Vittløya, hvordan ta? Jo, borste fra sannløganen, tar færre ut i vittlo. Og der brukar gau år og fagrar taler. Nekka som Joel Osteen, han et typisk dømi akkurat det der. Og en utforhold av åtlur og smørmunner, men som ikke taler eller lærer bibelska lærer, taler ikke synd eller mot synd, men bare sort livs, du varst, mjukt, kitt og humanistisk, og du varst. Bare tvall. Ja. Vi skulle merke okkur tann brauer som vil ikke loja, ikke vil akta Guds år. Det stender i 17. Thessalonikerbrev. Så alt som Guds år lærer okkur svart på kvitt, vi gjør rett, vi viser hvis vi teka det inn og minnes det og skriva okkur det atanfri øyra og ja, hatt er så. Men som langt sagt, det skal alt skal brukas til visdommen. Du varst. Vitan til rått, men visdommer til å bruka vitan rett. Bruka vitan rett. 17. test, hva sier troi, 14-15. 14-15, ikke? Jeg i forkjærsten. Brev i troi, 14-15, ja. Her stendur, og nekar med vår loje ikkje år i okkara vi hesson epistle, hvert det?
år apostelsens vesen epistel til Guds år. Om når nævur i møgnjøten her, ikke vil det undergjeva seg, og akta Guds år, og sier, ja, du veist, hette Guds år, hette rett, og hette læreren, hette det som fylkja. Merke til han mann, og her vi ikke samla vi han, at han må skammast. Det veist. Merke til han mann, og her vi ikke samla vi han, at han må skammast. Så sier han, til råkni han ikke som en futjenda, men amen i han som en braur. Det vil si, her en grønse her. Kvar han ikke ut, men han vil ikke akta det her. Ok, det hender øyna fyrt, men det vi verande, sett så merker vi han, det vil si, bud merker vi han, skriver han opp, at han blir øyra. Og her var han ikke samlet, det vil si, her var han ikke tatt intimt samfella vi han. Han kanskje kommer, han kanskje sitter der, men let han føle skammena. Let han føle at det er nekka gale. Let han føle at det er nekka gale. Men så sier han, tårokne han ikke som en futjenda. Ikke være under vi han, ikke være, du veist, ikke ha han som en futjenda, men amen han som en braur. Det vil si, han til en braur, men amen han. Det vil si, vi uttar vevn, at det skal bæra frukt, at det skal komme vent ut han etter vegen, sjående. Det er. Så har vi ut Guds ord at vi skulle ha skillna fra misbrøtande braure som vil ikke vende om. Det er ikke det samme, men det er for at i Matteus fra Jesu egna munne. Matteus 18 fra 15 til 16. Men det synder arvise, det er en braur som synder, eller misbryter med det her, det blir personligt, og han vil slett ikke vikenga det, eller gjøre det opp. Han vil slett ikke, du ganske ordentlig sartur, og du først tåsar vi han, men han vil nøy. Han vil slett ikke jotta det, eller vil slett ikke ha det av en, og du tar hengande her, og tar ganske gneer, og gjør for tredje, at her i åra vus ganske. Vi leser Matteus 18, 15 til 16, ja. Her er trætt braur tun skal misbrøtast i møtet her. For å si honom han ser av feil mittlen te og han ansamallar. For å tenke opp, for å berda av male, kan man säga, vi han. Om han skal høyra til, hvis han høyre det og, ja, til å si at tekta til sunn og til å bli gjort opp, Jotta, hever du vunnet braurtun. Men om han vil ikke høyra til, og ta blod via ved her gjør for tredje vårt, ta tek vi til øyn eller tvøyra træt. For å atterberda av mal vi han, vi tvøymun eller trimun vittnun. At vi munnen av tvøymun eller trimun vittnun, hvert år må være grunnfest. For at det var styrket, for at det skal ha kraft og via nekka. Og om han skal vansjette at høyra tøyr, sida vi kyrkjuna, det vil si alt samfunnet tar høyla av. Men om han vansjette at høyra kyrkjuna, let han være her som en høyen mevor og en tottlare. Hatt alvorlig tenkt her. Men dette kan ikke bare være nekka små bagateller, dette er nekka alvorligt, altså. Braur, hun skal misbrøtast med det her. Ja. Det er ikke til at han fornærmer det, til at gjørst akkur lyte, men til dømes til at han vil li etter kone kjatter, eller kanskje være vi kone kjatter, og hon gjør det her til dømes til. Hon gjør det her til å gjøre opp med til dikkebæg. Og han ganske skal øydes for å være en braur i møgnihøytene. Og du får snakke vi han om det, og han sier nei, han kjenner slett ikke vitt det. Og du varst han og gjørst det, og han vil ikke gjøre det. Og så skal han si det her ganske som en eldste i møgnihøytene, et lokkersåret, ja. Altså, det er sånne ting som kunne stinga seg opp. Hvordan vil at jeg håndterer det? Jo, takk så sitter vi tvøyr
og færre tid trutjer og snakker igjen. Nei, han vil ikke gjort, han vil ikke kjenne svitt. Han nok der sannløykan. Eller kanskje en badna misbrukande, lorstente, til dømes. Det vil ut av lægeringt. Ta kan man færre her atlan vei vitt og si at det var skvett. Vi takkar da, alt til innast i møgnøyden får vite et her, og vil han ikke vi ganga da og be om fyrirgjøving og gjøtta et her så det blir kort bostur så vi kongranda så det vi kongranda ta ut færstil hans er ansomatler så skal det ikke færa vågjere sagt du tog at det et alvorlig ting tog at du skal ikke si at det bøyna for vi ætlum men så kan du tekka tvårda trutjar træt og vi kongranda ta ja så skulle det tionde og letta ta færda men vi kongranda ikke ta så kan du se det vi alla møgnøytene, og så kan han være utstøyter. Og ta skal han være til som en høyen mævur og en tottler, til å si en bersendyr mævur, og et borst, og en armur, utvittar. Hatt det. Hatt det. Alvorlig ting, men hatt det som Guds ord lærer okken her tid. Halleluja. Vi får våga til nästa ting. Fastläraren lærer i grunden falskt om Jesus. Det är mest her. Det i grunden det. Og hever tog kvørstje fægeren etla sonen. Altså en fastlærare som lærer falskt om Jesus, han hever kvørstje fægeren etla sonen. Det en klotte som lærer til at Jesus er skaptur, så først du fouten ur reiven av mer, og jeg vil ikke sutja det, du er først jo fægen etla sonen. Ja. For jeg sier det akkurat som det ikke. Første Johannes brev, nei, til Anna Johannes brev, Anna Johannes brev, vers 6-11. Ja. Begynner fra vers 6, til at det lukka som, det fortsetter, du vet. Vi ofte takker bare vers, men vi skulle lese ting som sammenhenger. Fra vers 6 og i øren Johannes brevet, til at mennesker vittløyarar farnir inn i heimen, som gjøtta ikke at Jesus Kristus kommet i kjøten. Hetta en vittløyare og en antikrist. Han som ikke vedkjenner at Jesus Kristus kommet i kjøten. Det andre personer i trøyantene kommet i kjøten, og at det Jesus Kristus som det. Og alt godslæren om han, sagt du. Hvor det? Hittje om det kun sjálvar, at vi missi ikke de ting som vi tar virka, men at vi møttekje fullt endurgjald. Hvor det? Hvor som helst og misbryter, og verer ikke verande i godslære Krist, hever ikke god. Han som verande i godslære Krist, han hever vei fægeren og sonen. Om det kommer nekkar tiltikkara, og kommer ikke vi hese godslære, om det kommer nekkar tiltikkara, og kommer ikke vi hese godslære, til han lærer ikke Jesus Kristus som kommer i kjøtten, og han ikke verande i godslære Kristus, alt det som vi kjenner annars om godslære Kristus. Han sier gittna av hele andan, fødder av jomfrunne Marie, og at han røys opp likamliga, og at han kommer atter likamliga, og alt dette her. Tætje ikke imot i hånden inn i hustikkara, og i heldur bjau i hånden Guds byr. Vi skal ikke vøyde hånden samfellagshånd, vi skal ikke vøyde hånden Guds signing, og i hans fastlære, og indikera til at vi valgt signa han, hvor skal at kort og vujar i stand i 18-4. Nei, vi ikke bjaunen inn en gang, og ikke bjaunen Guds byr, ikke innskynden alt det beste i Jesu navn, eller nekka som helst. Bara venda dere fra honom, faktisk. Tog at han som bøyer honom Guds byr, lottekare, og i hans idlo gjeron. Ta det en som en regulær falslærare,
Og tro bjøren inn til sitt du äta her. Og Jesus velsignede fervojar jeg, og du avtaler han ikke, eller du samtaler vi igjen, og så sånn det det til at du måst tala sannløykan vi igjen og alt det her. Men til å genge under at det var intimt samfunn, at være ort, faktisk. At være åkaver sammen, til det som Ja. Han som bøyer honom Guds bil lodtakare vi lodtakare og hans intelligeron. Du kommer lodtakare til at her året lodtakare som fermer til å si at det her vi at ha samfella til være ort. Vi det som samkommet så vi det ort. Vi det kvørsen samkommet så det her og vi her. Så kan det være, ok, de lærer til, vi lærer hetta. Så det ikke ort. Men det kan også være sånn at det tver samkommer, men vi kjenner på en annan, med her lutle måneder. Til døms heimamsjønnen og brødene og kanskje ankra sunnar pinsamøynigheter. Her hever man til å hjertan i fra øren, hva skal vi videre brøver. Men jeg kan ikke kjøttikken, to ganger sjokken, tror vi til å ha lutle måneder her. Det altså, det kan være på så plass og alt i leie. Men det tatt det for langt ut. Tatt det for ut til lærerne til Jehova vittnen og mormonaren til dømes. Derfor nevner det som døme. Pastorsosten i adventister. Tog jeg tar her var en kone her, Ellen White, som tar litt opp og gjør hennes skrifter. Jaunbjøs ved skriftene. Det har vi alvorliga troblagar vi. Særlig at det fullt av falskum profetium. Ja, det kunne vi slett ikke avtekka. Ja. Så vi kan tekka sammen her, det som vi lau så her, at i vers 6, falslæreren hever i grunden vi falslæreren hever i grunden vi Jesu goddomlega agera. Altså han lærer altså falskt Jesu Kristi goddomlega, at Jesus ikke avgjør god, men at han kanskje han skaptur god, eller god feir skapte han som sitt første verk i forhånd, til dundrand falskt. Vers 8. Om vi ikke være standand i røttelærerne, så missa vi okra løn. Det taler også vi her, ikke til kontrollbar, at vi misser ikke de ting som vi da virka, men at vi møter ikke fullt endurgjalt. Det vil si, vi kunne missa de ting som vi virka. Hva er ikke til i sin sammenheng noen? Vi til at vi åker okken sammen vi fastlærere, det hever avvarskan i langtene. Det hever det. Og til hvis vi åker okken sammen vi tar og bjøver dem inn og tar blå parster av okken, så vi lovtekere og tar eldgjeren. Så vi løser her i vers 9 at det tar misbrauta. Altså, å lære falskt Jesus noe større synd enn det. Hoksa det. Vi hoksa misbrot til likvid til å stjæle og et eller annet rævelsåret. Men hvis du kommer og lærer falskt Jesus, det ikke større, og den største synd du kan stjæle i røver, så man det til. Og Guds ord sier også til å være tid feir fralærere, vi til at vi vite at vi skulle få tess strengere det om. Det øyelig alvorlig at lære ånder Jesus, og hvis du så lærer falskt han. Det dundrande alvorlig. Ja, vi leser vi her, ja, jeg skriver her på en falsklærere har ikke god, men sanne lærere har vei feiren og sonen, det stender vers 9. Vers 20 var et bo ikke å teke mot fastlæreren, og vers 11 så avløyngen av at valsigna av en fastlærere. At bjau hon Guds byr, til å si, jeg var signet i Jesu navn korvujar, og at hella, det kunne vi slett gjøre. Det kunne vi ikke gjøre.
Men det little ting som kunne diskuteras og ikke og de flyter ikke det større, altså de periferiting. Da kan man slutte med fingrene, vet du, eller man kan ta sig om det, og man kan kanskje si som så, hva skal jeg ha til ordan, to helder at her, og jeg halte hetta, vid sorter, altså til ikke utstandende middelokkene, altså vid brøver, og alt det finnes ordan, vi lette ta færre, ja. Men så det noe interessant, og i 3 Johannes brev, vers 4-8, jeg skriver her, det motsetningen til hetta, det fyrre som vi løser akkurat nå. Vi leser 3 Johannes brev, vers 4-8. Her så gjør vi noe godt. Ta det ikke fastlære, men ta det det vårt brøver, gengu sannløkene og så videre. Fra vers 4. Jeg har ånga større frøy enn at høyra, at bøten mine genga i sannløka. Hatt elskar jeg. Du gjerst trofastlige, hva som helst du gjerst møtvis brøren og møtvis fremmanden. Som har båret vittnesbord tunna velvild framme fyrir kyrkjene, kvarjar du fører av fram at tar affær etter en godlig mata, skal du gjøre vel. Jeg tog at fyrir navns hansara skuld føretår ut, tekande åndsje av høytningen. Vi tessvegna åttu at teke møte slujkun. Kvarjon, tar som farnir ut, og åndsje av tidsi møte av fra høytningen tar farnir ut, hva vi årenon. Det varst da. Fyrir navns hansara skuld føretår ut, tekande åndsje av høytningen tar tæn ikkje gode fyrir pengar, tar rykas ikkje opp. Hette tro på, sanne tro på her, som bera evangeliet, det var sanne godsmenn. Vi da ta takke møte slujkum. Kvoi? Jo, vi måtte være felags hjelparar, 4 kvarjon, sannløyganon. Sagt, her måneder da. Ein sannur braur, hikk, her ein. Ja, takke møte en slujkum. Hva signa han? Stole honom, tek han inn ut heim, gjev honom anna burmaltui, vad sig bygge til saman, og si så, Jesus fylgje der, Jesus signe til, bygge fyr der, her som du erst, her som ditt færra, ut i arbeid til gjerra, og så videre. Her måneder da, hatt måneder da. Og det som det i botten grunn til at varvøyda Guds kyrkjoli, Guds kyrkjol, samkomna, ikke blande henne vi fast, men halde henne røyne og røynse henne, og så videre. Halleluja. At det nok så rattelige, hva skal man si? At det kastar ljøs i tingene her. At det godt det her, ja. Jeg har beskrivet her, hvor jeg gakk ikke under bølgapress. Det her, at ta du fylgjer Guds åre, og ta du kanskje en løyare, ta du en pastorer, eller en eldst i en menighet, eller hva du du skal være løyder av Guds åre, du skal ha han i der, du skal genga og liva rett, fylgje honom, så måst du ikke lette du vika kanskje til høyre til vinstru av balkapress. Ja, men altså, og særlig men nu man ju vet ta balkapress är orättvist. Det ett balkapress av de rättvist så. Ja, men så gör du rätt att ge vad det undertät. Så är det som är oj till orätta kan man säga. Exodus 3:20. Exodus 3:20 vers 2. Her stendur: Du skal ikke fylgja en fjöld til å gjøre ilt. Ja, men alt gjør det her. Ja, men nu det kommet inn i møgnøten, og møgnøten gjør det her. Og til det ilt, det orattvist, det synd, så skal du ikke fylgja tog. Eller om det samfunnet, hver det så
Oi heldur skal du tala og en søk til å halda undan etter mongon at avleia døm. Sagt du. Lesa det under på 3. Oi heldur skal du tala og en søk til at halda undan etter mongon at avleia døm. Sagt du, hvis mong til en søk som oppe, og mong tala til at avleia, mong tala rengt møte sannløkan, eller det taler ikke sannløkan, det taler liggen. Ta i to så taler, så skal to ikke tala og ta det søk til at halda undan, til å si fylgja, ta med mongo, sagt du? Nei, så skal du bare halda munn og ikke sija. Åpna du din munn og talar, så skal du alltid tala ratt og sannløkan. Hold bara till oss. La meg lese det på 3. Det er så djupt det her. Du skal ikke fylgja en fjöld til å gjøre illt. Ikke fylgja, det er gruppepresset. Ikke fylgja en fjöld til å gjøre illt. Ja, det gjør det her. Men for alt det kristne under godt sant. Ja, det skal du slett ikke gjøre. Jeg vil si hver her og gjør løyere. Jeg vil si, ja, men her tvår, her trutjer. Da har jeg prøvseier med til den kristne i alle fargen. Det skal ikke gjøre likevel. Ja, men fjölden gjør det. Det skal ikke gjøre likevel. Det for kjært, så skal det ikke gjøre det. Likevel ikke. Og heldur skal du tala og en søk til å halda undan, det vil si vujtja. Du skal ikke tala sånn at du vujtjer etter mongon. Hverjen heldur du undan? Jo, du bakkar. Fyrir hverjon? Ja, du tår ikke standa. Du tår ikke standa i sannløkan. Så heldur du undan. La meg lese her i engelsk King James også. Exodus 3:20. Så han det. Til bare for at høyre da enskånd, til støt å si noe annet. Thou shalt not follow a multitude to do evil, neither shalt thou speak in a cause to decline after many, to wrest judgment, at halda undan etter mongon, at avleia rest, til avleia døm, avleia sannløgan, avleia det som satt og ratt, sannløgan. Her skal du ikke bakka, ta du kjenner sannløgan, skal du standa vid han, oansett om du stender ansamaldur. Olvara til oss, sjølvande. Hikk, vi får av å gjøre. Annarkvart du av Herrans sujo, eller ikkje. Her ikke grått økje. Exodus 2:32. Exodus 2:32. 25-29. Ja. Hikk, Exodus 22, 25-29. Og da i Moses så at falskene var nætjen, til at Aaron hei gjørst ei nætjen, ta imot til skammar mittlum futsinda torra, ta stau Moses og i porstelen av løyren og sier, hver og Herran sujo, lat han komme et mer, og alle sine levis savna seg saman et honom. Og han sier vi tar, sva sier Herren god Israels, sete hver med vår svør sutt vil i suina, og færi inn og ut fra porstet til postors, utjøkken løyren, og bæne hver med vår brauur søynun, og hver med vår felava søynun, og hver med vår nasta søynun. Og Levis bøten gjør du samsvarand vi året av Moses, og det fotlo av falskene tann dagen omløy 3000 menn. Til Moses har sagt, vui til kun sjálvar i det til Herrans, enn ta hver med vår om han iver sånsøyn, og om han iver brauur søyn, at han må skontja og patikon og en signing henta det. Hette det. Hikk. Falskje leireren, gruppan, eller falskje vær tvøybult. Helten var ferdig at tilbya avgodar, og helten
eller en pastor vill så fylla Herren. Och Moses säger, för nu Herrens soj, kom till mig. Och så kom där till Herrens soj som var då, eller kom där till Moses här som var då Herrens soj. Och så sänder han männen ut vid svärd att dräpa tar som att det här hade tillbe guldkalven. Och för att det till och i det till inte svärd. För att Guds svärd i det. Det ett Jans svärd? Nej, det Guds ord. Och det som vi tar lyser här. Och för att så till att och tar färdas så in och ut, in och först chalt och in i kvann krok och lären och allt det där och gör det här. Ja, det som vi snackar om. Det att Guds ord dömer. Det skiljer. Och vad det som dömer? Ja, det är synd. Det det som kvar med du stendur. Hvis du ikke vil tillegge Guds ord og rette det til, så har du noe som skjer til. Hva skjer det? Guds ord. Og livet du så vivarende uithøy, og møgnøyten ser til, så må det skjeres det av. Annars må du synd skjeres det av, eller må du skjeres det av. Så var det det her. Vi løste her i 5-6, at han brøren som ikke vil vende om, han skal plekkast ut. Fyre at resten ikke skal smittast av ned, og det er akkurat det som suttjer til Moses. Falt ikke var ferdig tilbud i avgodar, hver nu har han suju, kom til morgen. Og så resten ble slakta. Så det var det ta. Tjokken det ikke slakting, men det en sunderskilling, allikevel. Det stadig en sunderskilling. Det ikke til å spenne bare alt sammen til øyne større supp og synja kumbaya, jallala, trallala, inn i gødsante. Det det ikke. Ja, hvor det? Skillnaden mellom Israel og Korra, Datan og Abiram. Vi får til nummer 16. Nummer 16, 23. Ja. Nummer 16, 23 til 33. Hikk. Og Herren taler vi Moses, siande. Taler vi samkommuna, siande. Släppet ikon opp fra og kring tabernakul Korra, Datans og Abirams. Släppet ikon opp fra og kring, det vil si skilje ikon på sjur tog. Og Moses røys opp og får et Datan og Abiramme, og tar eldst av Israel fyllte honom. Og han taler vi samkommuna, siande, færre borstur i bitekon fra kjølten og kjøsten vantomannen, og nem ikkje vi nekka av torra, at ikkje tid veri opptardir og ötlum torra sinton. Vi la også til her tja 3 Johansebrev på Antiane, han som hever samfunnet vi en fastlærer, han kommer i lod, han blir lodtekare og hans er kvært, hans er idle verskun. Hetta lujtist, sarst du. Vers 22. Så tar fører opp fra tabernaklen til Korra, Datan og Abiram og hver sujo, og Datan og Abiram kom ut, og stod i dittnum av kjaldunsunnen, og koner tørra, og siner tørra, og tørra lutlebad. Og Moses sier, her skulle tid vite at Herren hever sendt meg at gjøre atlese versk, til at jeg har ikke gjørst hei av min egna sinne. Heser menn dodgin moinja deia til atlemonnen, etter tar vi heimsøkter etter heimsøktene til atlemonnen, så hever Herren ikke sendt meg. Dodgin mennene nu bare en vanlig deia, så hever Herren ikke sendt meg, sier Moses. Men Herren gjør jo en nudjan lot, og gjør en åpne sin munn, og svalget tar opp, vi atlum som tilhører tøymon, og tar færre nyer kjøtt inn i hålena. Så skulle det skilja at disse mennene hava tyrra Herren. Og det bare som han har låt vi at tale atles i år, at gjøre en kleiv sundur, som er undertøymon, og gjøre en åpna i sin munn, og svalte tar opp, og husen tjatøymon, og atler mennene som tilhørte Korra, og alt torra gøss, tøyr, og alt som hørte til torra,
för niur livande in i hålorna och gör en lokaist och på att och tar gläta ost bort ur samkommande. Ja. Halleluja. Så allvarligt är det här. Så akkom ber att täcka tingene helt allvarligen. Helt allvarligen. Ja. Så kommer vi till Philadelphia och Laodikearnar. Jag kan säga det för det att och i uppenbarelsen det stendur här tjej månadsbröv och till kyrkjorna och i tøyteboinen, til kyrkjorna og til tøyteboinen og til kyrkjorna og tøyteboinen. Men så det at det kommer til Laodikea som den sørste måneden, så stender det til kyrkjorna tja Laodikearna. Ikke kyrkjorna og i Laodikea, som var bøyeren, men det var kattler Laodikearar. Laodikea var en bøyer av gjør, sagt du. Og måneden her vil kattla Laodikearner. Ikke kyrkja. Og i Laodikea, men kyrkjorna tja Laodikea. Jesus kallar der vi orden Laodikearar. Det er ikke godt. Til Laodikea var ikke en gav bøyer for det første. La ønsken av som bøyene var gavur. Bøyene i seg selv var ønsken. Hek? Vi leser Åpenbaringen 3. Åpenbaringen 3. 6-13. Først om Philadelphia. Til den gav av møgnhøyden. Åpenbaringen 3, 6-13 i Jesu navnet. Og til angelen til kyrkjen i Philadelphia skriva: Hese ting sier han som høylavur, han som sannur, han som hever likil Davids, han som leter opp, og anke med leter attur, og leter attur, og anke med leter opp. Jeg veit verktøyne, så jeg har sett framfyrt her, og når åpnar dyr, og anke med kan leta her attur, til jeg tror hevurs luttlastirke, og hevurs varvått årmutt, og hevurs ikkje avnokta navnmutt. Så jeg vil elva tøymen av synagogo Satans, som sier at høyre jøtar, og jo ikkje, men likva, så jeg vil elva tøymen av koma og tilbya framfyr fautum tøynun. Jeg tøy at du hevurs varvått år tolmevar møynar, jeg øysene vil varvåta te fra frøstingarstundene, som skal komme om man iver atlan høymen, til å røyna tør som dvøljast oppja gjørene. Så jeg kom skumsligane, halt te fast som du hevurst, at onge mevur tætje krono tøyna. Han som ivervindur ville gjera til øyna solo i temple Guds munns, og han skal færa øymøyra ut, og jeg vil skrive på han navn Guds munns, og navn stear Guds munns, som Nudja Jerusalem, som kommer niur ur himne fra godomunnen, og jeg vil skrive på han mot Nudja navn. Han som hever øyra, lat han høyra hva anden sier vi kyrkjonar. Halleluja. Så det Laodikea til fra vers 14 til 22, til leser vi nå. Og angelen tja kyrkjene tja Laodikearne, unto the angel of the church of the Laodiceans. Ta vi kallar the Laodiceans. Ikke godt. Til alle ærestane. Hvis vi tidsja til alle hinn kyrkjene, vi tidsja i kapittel 2, kapittel 2, vers 8, her stender tja kyrkjene i Efesus, vers 8 stender kyrkjene i Smyrna, vers 12 stender kyrkjene i Pergamos, vers 18 kyrkjene i Thyatira, kapittel 3, vers 8, kyrkjene i Sardis, kyrkjene i Sardis. Han sier at han kyrkjene i Sardis, sagt du? Og så kapittel 3, vers 6, kyrkjene i Philadelphia. Så kommer vi til det kjente kyrkjene som enda til kyrkjene, vers 14, angelen tja kyrkjene tja Laodikearne. Ta vi da kattler Laodikearar. Sagt du? Ta vi ikke kyrkjan og Laodikea, men ta vi da kattler kyrkjan tja Laodikearne. Tog at Laodikea ofte dør. Ta vi da pastor av Laodikea.
Ta var så att det signalerar till att det är värsliger. Ta är pastor är åka i samma vi Laodicea. The church of the Laodiceans. Kyrkjen Laodicea 8 dagar, heimeren 8 dagar. Ikke, men alltså allikevel, han hever ikke råd til å gjøre dem, han bidrar å vente og så sier han helt til endans, han som sikrer, til å si, han gjør dem en chans, men bare hvis de venter Vi leser den, fra vers 14. Og øynglene til kyrkjene til Laodikeeren skriva, hese ting sier amen, hitt trofasta og sanna vittne, byrjanen til skapan gods. Voidverktøyne, at du hverskje kaldur eller høytur, vilde du vart kaldur eller høytur, så at du erst fleggvur, og hverskje kaldur eller høytur, vil spudja til ut ur munne møynun. At du sigurst, rykur, og øktur vi gøsse, og hever tørv av ångun, og varst ikkje at du erst vesalur, og usalliur, og fatekur, og blindur, og nætjen. Tilrøy til at kjeipa av mer gull, rønt i eldenun, at du måst være rykur. Hva er dette gull Jo, det stender skriften at akkurat tryggvokkara som ans og kvæt, gull rønt i eldenun. Så gull her til en trygg som rønt, og til jokken lojing, til at halde ut sammen med Jesus. Ta først du gull som rønt i elden. Til at han rønta tryggvin som hever bestegi. Kjeipa av mer gull rønt i elden, at du måste være rykur. Så det være rykur hvis du heit hevast du. Og kvitan kladna, at du måste være kladdur. Og skammen av tunne nakne byrstest oi, og salva tunne eie vi egna salvo, at du må sutja. Så mengar som I elskje, tar avtal og eie, ver vannlatur tessvegna og vend At det lærer du ikke lintene. Tar sier at god kanskje refsa og eie og sånn akka. Omvending, det vil jeg slett ikke snakke Så stande vi ditt når du bentjo på, hver kjøsar mannjøyden her. Nekka med av høyre rødmøyna og åpne ditt nær, vil komme inn til hansara, og vil leta nottra sammen ved honom, og han vi mer. Han skal utanfyr, og benker på. Til hansara som ivervinner, vil djeva sita tja mer, og I hasete møynon, enn ta ans og øysten ivervann, og 69 tja fægermøynon vi hasete hansara. Han som øyra, let han høyra på at anden sier vi kyrkjonar. Alvorliga sætjer. Hikk. Enda tog samkomman Laodicea. Til såløys at hesa tjei møgnjøtner ter funnest i Luttle Asia og I fyrstu alt, og Johannes skriver brøv til Torra fra her som han utlegt ut I Patmos og fangslig her. Og hesar møgnjøtner ter profetiskar kan man säga møgnjøter til atlar tøyer. Det eikjennande trekk og tekjen og møgnjøten til atlar tøyer. Men etter øysene fyrsta møgnjøten, fyrsta møgnjøts tøyen til til Efesus. Til fyrsta 200 årene av møgnjøtene. Ta var avvis kår og avvis ting som hendte. Og så Smyrna, og så Pergamos, og så Sardis, og så Philadelphia. Philadelphia reformasjonsmøgnjøten fra 1500 fram til 1841. Vid King James bibliotryggvande en løyvd av en kyrkjo. Tar Philadelphisko fra 1500 til 1841. Ta var hon galtande, du veist. Det var den kyrkjan som hei Guds år, som varvøyte Guds år, ja, så måtte hun hei Guds år varvøyte. Og det hei hon. Det var en lojande kyrkja.
en lojande kyrkja, men som ikke er nok, som varvar til Guds år, og ikke er nok det i Jesu navn. Ja, men hun var voik. Halleluja. Ja, hun var voik. Men hennes styrke var allikevel Guds år og Jesus sjálvur. Halleluja. Vi blanda okkur ikke opp i det som god til spujande vanfyrir. Vi som en løyd av Filadelfiske kyrkjene, jeg sier, hver kyrkju kjennes du vi? Jeg kjennes vi til Filadelfiske. Det er av Guds år. Jeg kjennes ikke vi her, enda til å gjøre møgnøtene som lydgjest Joel Osteen. Og som ganger til alt, og blandet seg vi alt, gautykker alt, og avtaler ikke. Jeg vil ikke være en parter av henne. Jeg vil ikke åka med vi henne. Og som tåler fastlærer og lærer han selv vil bare nye tøvnene nekka så høyt forferdelig. Hun har en tøytning nesten. Det er eneste som har tøytning til det at du har det godt og din kjenslen. Og at du blir rykere og farta bedre og farta alle tunne trobløkere oppklarer her. Det er slett ikke det som du holder ganger ut på i brøver. Nei, vi da ikke enka ved Jesus. Jeg var så kvett. Løying, trångt og fangsel og ha og spott og jeg var så kvett. Lykka mig ikke. Slett ikke det ganger ut på. Ja, halleluja. Vi blanda okkur ikke opp høyt her som god til spudjande vaml fyrir. Spudjande vaml? Ja, for å spudja det ut om munnesøyne. Kvoi? Tog det var flegg og hvor ikke kallt til høyt. Det var flegg. Ja. Det skoit jeg ikke om at være parter av. Ladokeerne var hvordan jeg tar så jotta og ta øveta ved sånne positive confession. At jeg tror rørselig falsk, det tåsar om alltid om at jotta, og så jotta det som det vil jeg heva. Det kommer alltid ut på hva de vil jeg heva ut det naturlige. Hvordan jeg signa i det ikke bløyva. Fyrir seg sjálf. Det stinkande kjøtt. Stinkande kjøtt. La det kjærne være, hvordan jeg så tar så jotta til øveta, så var det fleggver. Jesus sier det. Jeg tror at du sier ryker og økter gass og har tarv av ankon, og varst ikke at du erst kvært, vesalur, øsalir, og fatakor blindur nætjen. Det var fleggver for det første, vesalir, øsalir, fatakor blindur og nakner. Og gav gode spudjande vann. Og tar bævust om å vende om. Tar bævust vende om. Det sier han i vers 9. Så mengar som jeg elsker tar avtale og ei. Elskar han det, så vil han avtale det. Og det. Hva er ei? Det er tiktan. Tiktan. Vi er vannlåter testveggene og vend om. Hva er det? Ja, vend om fra oss ned kalta innstillingen og lykkaselene og at her at ja, så sannløkken som han vi gakk støvene og vend om til å si vend om til Jesus. Og til å bøynte at når han sier vend om, så sier han så i stand for ditt når vend på. Så det hans kall til tøyen om å vende om. Verslig at man skal sitte her og prætka for kristne folk som å vende om. Hit som og loter og i parster av latikeiske kyrkjene. Hikk og hever Jesus ikke rausa vera. Han vet ikke å vende om. Og hvis det vende om, så sier Jesus hetta til dekkara i vers 21. Til hansara som overvinner, til å si han vender om, og for å genga rett han ved. Hvis han så sikrar, til hansara som overvinner vil jeg vøyte at sita som i hasat om øynene, han vil klare det. Han som vender om, og for å fylja Jesus av sånne hjärsta, og fylja hun atla løy, han vil klare det. Og sita vi Jesus og hasat til hansara, hva er det? Komma til himmels atlan ved. Klare det. Ikke falla fra, ta i enda tog ikke. Så er det enda tog i møgnøyden. Hette alt det patje som for å teka djøsens mestje. Det er størst
frafall og sørste tog, nekv kom at avnokta Jesus, nekv kom at teka djørsens merke, til det øy en stauran jeep og tunnen og et hus for 2 millioner som de ikke vilja missa, og færre fangsel og bliva halshøgt og alt det forskjellige. Det er det til. Og de kom ikke klare til at knapplega ikke få penger nesten måned, og ikke kunne leve i hus og dus. Så det var egentlig å leve bare for hende heim, det var leva for rydgjødømme og mammon. Mammon var til å god egentlig, ja. Du sørst til det i 8 her i vers 16. Rydgjør, økter gøsse, har tørve ankon, mangler ikke. Mer, det får ikke mer. Men Jesus sier vi til kun, at du er veselur, usselur, fatakur, blindur og nætjen. Sagt du? Og Jesus tilræver slukun at kjeipa av seg gudl, som er rønt i elden. Ja. Tryggvokkar, hin rønta tryggvokkara, som er dyrmættari en gudl, som var forgångselig gudla. Halleluja. Ja, det stod halda fast vi. Philadelphia, hvis vi ikke på henne, hun fikk en dyr åpner fra Jesus. Det merker en særlig hjelp og møveløyker fra honom. Han elsker henne. Hun varvet i hans år. Det vil si at hun elsker hans år, gømte det og akta det og levde det. Alt året, ikke bare bommene, ikke bare fløten, ikke bare rauman, ikke bare lyftene, men alt hans år, øysen hans bå, øysen det som bøyder i møte. Hvor er du til? Til du elsker Jesus. At elsker Jesus til at halte hans bå. Det er det. Philadelphia fikk en åpner dyr til vers 8. I voidverktøyene, så jeg har sett fremme for det her, en åpner dyr. Og andre mer kan lette det atter. Ja. Halleluja. Nummer 2, hun var vårt i år Jesus her. Til reformationsbøyplene. Til ikke alexanderske bøyplene som kommer fram i Asien Røynefors, som er ombåer av bøyplene Chadal og Viktor og Nusja Sottmaland. Til ikke Guds år. Til alexandriske perversjoner. Tog at her reformationskyrkjan fra 1500 til 1800. For han nevner her Guds sult år, og det den at teksten. Textus Receptus, Nusja Testamentet, og Masoretiska Gamla Testamentet, Ben Chaims fra 1525. Tutt og Føynpussa til King James. Som også kom ut av Torskon, og kom ut av Atlon, malen i Europa ta 18 av reformasjonene. Men ikke ville komme ut av Føreskon før nu. Etter at teksten vi sitter vi. Varvot i år Jesus, her vers 8. Er nok det ikke navn hans herre. Hon hei navn hans herre et varvota, og hei vi han at gjerra. Navn hans herre, det vil si er nok det ikke navn hans herre, så har vi haft rett å lære om han for det første. Til det finnes det i Jesus her. Dette vil den rette sanneste kyrkjan. Halleluja. Den røyneste og beste kyrkjan er vi ui. Og punkt 4, hun varvot i år 12 år Jesu. Vers 20. Jeg tror at du har varvot år 12 år møyner. Det vil si, Jesus har givet dem et særligt år om at det var 12 år utrangt. Det er for å loja negv. Nå måtte det være 12, det var 12 år. Og det varvot det. Det hadde 12 år. Det gav ikke opp. Det hadde lije. Hendan kyrkjan her har kjøpt god. Hon har en auktion og som den hadde. Vers 11. Det er halt det fast som du hever at anki med å tætje kronotøyna. Hon har en auktion og varvøyta. Hon har langt å finne henne. Men hon måtte varvøyta henne. Halleluja. Annars kunne vi missa henne. Ja. Punkt 5. Hon fører å være varvøyt fra frøstingarstundene. Ja. Jeg tror at hon har varvøyt år 12 med var Jesu. Så for han har varvøyt henne fra frøstingarstunden så skulle komme om han i Vratland Høymen til å røyna tar som dvalgjast oppi av hjørnet.
Punkt 6. Hon har en kron av arbeta. Til vers 11. Så I kommer skundeslegane. Halt ta fast som du hevurst, at ungen mevur tætje kronu tøyna. Hon hei eie ana kronu. Levde hon hei ratta kaus. Legga merke til hendan kyrkjan fer bæra raus. Hon fer anki ruis. Hon vil ikke begynne å vende om. Alla hinna kyrkjnar vil bytnar om å vende om sådla så. Og gjøre det fyrir versen og alt det her. Henda for å vite at hon er luttla styrst, hon er veik, og I seg sjalvun. Til tog hon er veldig ærlig. Luttla styrst det sier Paulus òsne, at han var sterkur til han var veikur. Så vil jeg nekvalde rausa seg av veiklaka sånn, til ta jeg veikur, ta jeg sterkur. For at Kristus skal takka seg bygd mer. Først og til det som Halleluja. Men hentan hei lutla styrkje. Ikke hvis hun krøkte seg at Jesus, men hei lutla styrkje ut seg sjálfare. Det så sannløysen om okkur. Men hvis vi får si at vi sterk og ruik og man blanche, så ta vant jeg fyr. Ta et egentlig fatøk og veik og ussal I nætjen, vesal og alt mulig annet. Så geng du jotta til at du så redan godt som du ikke ta nyttar han ikke. Jotta heldur sannlega om du sjálvan. Og fer så og krøkti at Jesus. Og varvet hans år. Og til dess måste du hava det. Og det altså den som jeg sitter vi her. Halleluja. King James, ja det det. Ensk og føreska. Så det her, tar sikra, og her har vi ikke sikra enn, så tog det her tar sikra. Vers 12. Han som ivervinner, til å si at det kanskje ikke alt som kom for at ivervinna, som kanskje har fått fra av oss to. Han som ivervinner, ville gjøre til en solo I tempelet godsmunds, og han skal fære øymøyra ut, og jeg vil skrive av han, navn godsmunds, og navn stegar godsmunds, som nudja Jerusalem, som kommer nyer ur himne fra godomøynen, og jeg vil skrive på han mot nudja navn. Ja. Tar sikra og så at det lyfti om det her, at det skulle være en solo I tempelet gods, og det skulle ikke fære ut at det her nekran tøy, og det skulle få navn gods skriva av tøy, og få navn hins nudja Jerusalem skriva av tøy, og så et anna nudja navn Jesu skriva av tøy. Det sørste vers 12. Og jeg skriva på han mot nudja navn. Han som hever øyra, let han høyra hva anden sier vi kyrkjunar. Det sørste som jeg vil sia, han som hever øyra. Let han høyra hva anden sier vi kyrkjunar. Hette det som anden sier vi kyrkjunar. Han sier øyt vi laodikeesku kyrkjunar, til den sørste kyrkjan. Til enda til kyrkjan. Til enda til kyrkjan. Og som langt hever blekka Guds år vekk. Hon stålar på andre ting, og baserar ikke skjønne trygg av læro. Nei, hon blandar psykologi og sjálfhjelp og alt mulig. Radjever med ditt, radjever med datt, ditten datten. Forbøn. Og hjarta for mannen, og be at hei hjelpa seg, og ditten datten. Og kom her, gjev tudjent, og ditten datten. Nei, jeg skal slett om at det tvattkjatko. Du pastor av Filadelfisko kyrkjene, eller du en laodikeare? Du en laodikeare, så vil jeg bera til år Jesu Krist til vend om. Amen. Halleluja. Takk for disse stunder, Herre. Takk for ditt år. Takk for anmenningen av utiden året, Herre, at at jeg så alvorlig til Herre Jesus. Hver kjenner vi dere atter? Vi laodikearer, eller vi i Filadelfiske kyrkjene? Til har vi nekka vi gjør en grunnleggjande hjertans
innstilling. Og hvordan vi det var fyllt her. Hver fyrir lærersvåner vi der. Hver fyrir type av kristne vi der. Og det viser i at Filadelfiska kyrkjan ei kjenner av henne finnast i Iran. Ei kjenner av Filadelfiska kyrkjene finnast i India og Kina, her som de virkelig betaler prisen og loja, men kommer vi en røndare trygg på jøkken tann loingar elden, og varvøyda til året som de har hørst, og som så ut av det hjertet, til ljøse, til kunnløyga, til å finne, at det jo sånn og lojen, og ikke sjálvsøkjen, men søkja tutt rujtje av sånnen, søkja tunne og tunne høyur av sånnen, og lojtil ut seg sjálvun, og hadla seg at her, lukka som Paulus, at han ville heldur rosa seg av veikløkasunnen, til at ta han var veikur, ta var han sterskur, til at ta kunde tun kraft vera fullkommen ui hon. Halleluja. Herre, jeg beder om at dette året må være tøymon som har hørst og lusta til sikningar og føra til sjálvransakan og ljøsi av årsins ljøsi og til som året taler at det innsutja sannløygan og bia til nøye og hjelp såløsne at ta vere tøymon til signingar og sørste enda såløsne at de rett på at de tingene som ikke rødt såløsne at tar kaus kausen verer hvordan sier man funnstidla rette av og ut av såløsne at det ber av mål. Halleluja. Og Jesu navn sikna på nødstakken, og takk for Jesu stund. Og Jesu navn. Amen.